Kunde du huske deg å leve ute i de første naturene, så har vi Nesøkene Wildlife Leve Bjørder. Kom vi, skal vi se der? Vi får ikke nekna turer, så får vi eisen ikke oppgaver ute i naturen og sånn. Og på opptimaner, tar vi nok eisen ute i naturen. Bra her. Er du kreativer og da ved å ta mynter, så Wildlife Levan akkurat nægget for det. Kan du skjønte at Lottland først å kunne huske deg fra Wildlife, så vil man fra 30. mai til 1. juli, og i år så vil den Slættaneset. Plåser er marska, så skulle dere melde det til. Vi suttjast.